Et diagram er en grafisk presentasjon av tall. Diagrammer kan gjøre det lettere til å forstå store mengder av tall, og gjøre det lettere å sammenligne tall. Det er enkelt å lage et diagram i Excel. Først merker du dataområdet som skal være med i diagrammet. Deretter klikker du på kategorien sett inn. I gruppen diagrammer velger du diagramtypen du ønsker. En meny viser ulike undertyper. Klikk på den typen du ønsker, og så har du et diagram.